nå sitter jeg med Facebook Portal Mini, og den skal herved unboxes. Full review kommer litt senere, men først så må vi bare ta litt papir her. Og i tilfelle du ikke har fått med deg hva det er vi snakker om her, Facebook har jo alle hørt om. Portal og Portal Mini er da en smart-høyttaler, smart-skjerm. Kan sammenlignes på mange måter med Google Nest Hub Max, som enda ikke har kommet til Norge. Eller for eksempel da Lenovo sin Smart Display, som jeg har testet. Den kan også sammenlignes med Amazon Echo Show, som jeg heller ikke har testet, men jeg har jo testet annen Amazon-teknologi. Jeg har jo da en Amazon Echo Dot, og i Facebook Portal og Portal Mini så har vi også da Amazon, for de bruker seg selvfølgelig da ikke av Apple Siri, Microsoft Cortana, eller Google sin assistant. De har da, i stedet for å gå for sin egen, som de da ikke har, hvis ikke så hadde de selvfølgelig gjort det, så har de da valgt å samarbeide med Amazon. Og i boksen så finner vi da denne lille skjønnheten her. Jeg kaller det skjønnhet, for det ser jo faktisk da ut som en veldig fin bildramme. En digital, et digital fotoalbum på størrelsesorden 8 tommer. Og bare sånn mens jeg holder på å pakke opp her, Facebook lanserte jo Portal, den første utgaven av Portal, i september-oktober 2018. Den slo vel ikke helt an. Da var skandalene rundt Facebook og Cambridge Analytica såpass ferske at overskriftene stort sett verden over var av karakteren dette produktet vil du ikke installere i ditt hjem. Men så er da spørsmålet, hva skal Facebook gjøre? Skal de liksom bevise sin tillit verdig ved å da forsøke da, å lansere produkter som vi kunne stole på nok til at vi plasserer dem inn i husene våre? Ok, så det her er fotorammen. Vi begynner der. Ellers i pakken så kan vi da finne med stor sannsynlighet da, en power supply. Og her er jo da første utfordring for mitt eller vårt vedkommende. Og bare så det jeg har sagt, den her er på lån fra en god venn av meg som heter Jan Petter Dahl, som jobber i TV2. Og jeg møtte han i forrige uke, for han hadde da fått tak i en slik enhet. Jeg tror ikke det er så veldig mange av de i Norge. Og jeg var såpass heldig at jeg fikk lov da til å låne den enheten for testing. Og den står jo da sånn som det her på baksiden. Dette er da en høyttaler. Det er da bassen, og så er det da høyttalere på hver sin side, og skal gi da en ganske så god lydopplevelse. Den er på 10 watt, og det her er jo da den minste utgaven, eller den aller minste utgaven er Facebook Portal TV, som for så vidt også kan bli den største utgaven, for den kobler du da til TV-skjermen din, så alt avhengig av hvor stor TV-skjerm du har. Så er det den her 8 tommer, som er da samme skjermstørrelse som da Facebook Nest Hub. Ulempen holdt jeg på å si med Facebook Nest Hub er jo at den har da ikke videokamera. Mens den her kan du da kjøre videosamtaler på. Skal du kjøre videosamtaler i dag på en Google, så må du jo da enten kjøpe deg da en Google Nest Hub Max fra utlandet, eller så kan du også da kjøpe deg da en Lenovo Smart Display, som er på 10,6 tommer, hvis ikke jeg husker helt feil. Mens den her er da på 8. Den har også en storebror som heter Facebook Portal, og så har den en Facebook Portal Plus, som er da på hele 15,6 tommer. Den her koster $129, tilsvarende ca. 1200 kroner. Prismessig sett også da den samme som Google Home, eller Google Nest Hub, igjen. Med den her så får du da videosamtalemuligheter i tillegg. Og de videosamtalene kan du da føre på Facebook Messenger eller på WhatsApp. Den her tar vi da av. Jeg ser jo at jeg har en liten utfordring nå, men ikke en større utfordring enn at vi klarer å løse det. Og det er jo, hvis jeg bare klarer å
få den her. Gud, den satt forbaska hardt på. Sånn, den tar vi av. Og da, når jeg snakker om utfordring, så snakker vi da selvfølgelig om den. Engelsk kontakt. Heldigvis så har jeg da en overgang fra engelsk til norsk, så da skal det jo ikke være i veien, eller skal ikke være noe problem da, og sånn sett få testa den her. Og det som er litt morsomt nå med den her, det er jo at den skrus da inn. Den her skrus da inn, eller skrus ikke inn, setter vi selv bare på, tenker jeg. Skal vi se om vi klarer her da. Den skal inn. Sånn. Og da står den jo. Enten da i landskapsmodus, eller så kan jeg også sette den sånn som det her. Og da står den som portrettmodus. Nå får jo ikke jeg demonstrert den her, for det her er bare ren unboxing. Men det jeg ser over her er da to knapper for volym opp og ned. Og så har de da vært såpass smarte at de har lagt da inn en fysisk bryter her. Så tar jeg den en gang, så har jeg skrudd av mikrofonen. Nei, nå har jeg skrudd av videokamera. Det ser vi jo der. Ok, ta den en gang, så skrur jeg fysisk av, dekker til videokamera. Ta den en gang til, så har jeg dekket til og skrudd av både mikrofon og videokamera. Og det kan være greit, sånn rent sånn sikkerhetsmessig. Det gjør jo stort sett de andre aktørene også. Og når det kommer da til kamera og det å dekke til kamera og mikrofon, så handler jo det om sikkerhet, og er det noe Facebook kanskje må være veldig obs på, oppmerksom på, for at de skal vinne tilliten vår tilbake, så er det jo nettopp det. Det her kamera som er her, det skal da visstnok følge deg, både liksom panoramisk og zoom, så den vil da definere eller identifisere at her er det et ansikt, og så vil da kamera følge det ansiktet. Det gjør også Google og diverse andre. Forskjellen mellom Facebook og Google er at Google vil da identifisere ansiktet ditt for å lage forskjellige brukerprofiler. Facebook identifiserer at det er et ansikt som da kun blir benyttet for å følge samtalen, for eksempel, i det du står på kjøkkenet og beveger deg, fordi du kanskje står og lager mat samtidig som du snakker med familien din et eller annet sted i verden, over da Facebook Messenger eller WhatsApp. Alle videosamtalene her er også krypterte, og den AI-teknologien, også den kunstige intelligensteknologien for kamera og mikrofonene, blir også kun kjørt på denne enheten her. Så det blir, jeg håper å si, det blir sandboxet her, det blir ikke kjørt og prosessert da på noen Facebook-servere et annet sted i verden, slik at de eventuelt da kan bruke det og samtalen dine for reklame, for eksempel. Men så er det også da noe data som Facebook da tar vare på. Det er hvor ofte du ringer, og hvor lenge du har ført en samtale. Og den samler også på opptak av dine talekommandoer. Så når du sier da «Hey Portal», som du da bruker for å sånn sett da initiere en samtale, for å si da for eksempel «Ring», jeg kunne ringt sønnen min da, «Ring Gustav Nygaard Hansen», eller en god venn av meg som driver med import av sko, Altra. Gratis reklame der. Så kunne jeg sagt «Hey Portal, ring Espen Blomberg på WhatsApp». I dette tilfellet så vil jeg måtte da si alt sammen på engelsk, for det er Amazon Alexa som ikke har kommet på norsk, så alt vil foregå da på engelsk. De samtalene og de opptakene av de talekommandoene, de tas opp for å bli hørt på da av mennesker, Facebook-ansatte, for kvalitetssikring og forbedring av programvaren, som det så pent står. Og de kan du slette på samme måte som du kan gå inn på Google og slette opptak fra dine Google Nest-høyttalere, eller din samtale med Google Assistant, så kan du også gjøre det her. Jeg kan visstnok ta samtale med inntil 7 personer samtidig. Etter hva jeg forstår med Google, så kan man over Google Duo, som er da deres videosamtaleapplikasjon, så kan man da ha 8. Men kjøper du da en Google Nest Hub da, som koster like mye som Facebook Mini Portal, så får du jo ikke muligheten til å kjøre videosamtaler. Her får du da muligheten til å kjøre videosamtaler mot 1,6 milliarder mennesker som bruker WhatsApp, eller da 1,3 milliarder mennesker som bruker Facebook Messenger. Så det her gleder jeg meg styrtelig mye til å teste ut, faktisk. Jeg tror det her
den ser i hvert fall bra ut. Den føles bra ut, for den ganske tung. Nå har ikke jeg sett på noe data her på hvor mye den veier. Her det jo da antageligvis da en kamerasensor, lyssensor. Her det også da mikrofoner. Her det mikrofoner. Her inne ligger høyttalerne. Bak her ligger subwooferen, eller basshøyttalerne, hvis vi kan kalle det. Tilgjengelig i både svart og hvit. Jeg har fått låne da den hvite. Jeg nevnte samtalen over Messenger og WhatsApp, Amazon Alexa Smart høyttaler som assistent. Du kan spille musikk fra de integrerte tjenestene til Spotify og Pandora. Den kan også brukes som en digital billed- eller fotoramme. Men da jeg faktisk litt usikker på hvilke bilder den da vil vise. Jeg tipper jo at den ikke vil være integrert mot Google Foto, slik som mange av seg vant til med Google Nest Hub, hvor du kan for eksempel velge å kun vise bilder fra et spesifikt fotoalbum eller fra spesifikke mennesker. Den kan brukes til å fortelle barnehistorie til ungene dine hvis du ikke er hjemme. Så du velger en story, og så legger du over grafiske elementer og filter på deg selv, litt sånn som vi vant til med Facebook eller Instagram Stories. Ellers, hvis du da skal bruke den til å vise YouTube-videoer eller spille musikken din fra iPhone med Apple Music, ja, da kan du koble selvfølgelig da bildedrammen til din smarttelefon via Bluetooth. Og det vel det da. Jeg gleder meg til å teste den, og så får vi se hva konklusjonen lander på. Dere får bare følge med, for det kommer nok en video om ikke så alt for lenge med de første inntrykkene av Facebook Portal Mini.